bare en fråge til meg. Er det bra med font? Og et spørrelsestånd? Kjører jeg egentlig for sakte? Nei, nå kjører du akkurat så... Når du kjører auto, så får du lov å kjøre akkurat så fort som den bilen står på. For du får hastighetskoder her. M er 50. H er 70, og så er det L er 30, og så er det K er 15. Og det ligger en sånn strømimpedans i skinna, som gir toget den informasjonen. Oi! Gammel tog. Oi, oi, oi! Kan du begynne å bremse, tenker jeg. Du traff ganske så bra her, ja. Ja, nå traff du bra. Juhu! Og så... Nei, grønn! Grønn, ja.